Hvordan menighetshuset ble til. Når jeg var 4 år, så hadde jeg en helt ufattelig opplevelse med menighetshuset i Loddefjord. Sammen med en venn og våre mødre så var vi på vei til kirken for å få 4-årsboken. Og det var ikke menighetshuset der. Det var bare en stor myr med gress og sånne ting. Men plutselig, og vi gjorde ingenting, så bare eksploderte det noe helt vanvittig. Bam! Sa det. Og vi føk bakover. Og etter noen minutter, når all røyken hadde forsvunnet, for det var mye røyk, så sto menighetshuset der, flunkende nytt. Med vinduer og dører, med kjøleskap fullt av mat, med bibler og kontorer. Alt bare plutselig kom. Bam! Big Bang, altså universets start, forteller at før smellet, så var det ingenting. Hverken tid, eller rom, eller materie. Jeg er overbevist om at alle ting ikke kan komme ut av ingenting. Derfor så tror jeg det må være en skaper bak Big Bang. En som har skapt og styrt prosessen. Menighetshuset, det skjønner vi at ikke har kommet ut av et smell. Det er bygd og planlagt. Og Hebreerne 3:4 sier at et hus må jo alltid være bygd av noen. Men Gud er den som har bygd alt. Og når jeg ser menighetshuset, så vet jeg at noen må ha bygget det. Når jeg ser et maleri, så vet jeg at noen må ha malt det. Når jeg leser en bok, så vet jeg at noen må ha skrevet den boken. Og når jeg ser mennesket, verden og universet så genialt som det er, så vet jeg at det står en skaper bak. Spørsmålet er, ser vi Gud i skaperverket? Ser vi designeren som fører jorden i bane rundt solen? Ser vi kunstneren bak trær og blomster, fjell og skyer? Og ser vi arkitekten bak dyr og insekter, fisk og fugl? Og skaperen bak deg med unik DNA og unik personlighet? Ser vi Gud bak det skapte? Er livet blitt så selvsagt at vi har sluttet å se kompleksiteten i det? Eller er selve livet det store mirakel? Er vi levende bevis på en intelligent designer bak alt sammen?